Showbox! Vi i Teater Joker hadde gledet oss veldig, veldig til å spille vår nye forestilling. Det var en gang, det ble et nå. På årets festival med premiere og hele greia. Men det ble ikke noe av på grunn av den drittpandemien. Sånn det, men vi kommer sterkere tilbake, ja. Og Showbox gjør jo sikkert også det, selv om det jo festivaler likevel, da. Ja. Vi håper den skal gå fint. Heia Digital Festival! Heia Digital Festival! Heia Showbox! Yay!